Å, kom igjen med 30-tallet nå, så har jeg 6 rett. Først, jeg skal bytte ut til sofaen. Hæ? Jeg sa jeg skulle bytte ut sofaen. Bytte han ut? Det er noen favorittsofaen min, vi skal ha ikke bytte ut den. Sofaen er stygg. Stygg i nei! Torske nå. 5 rett bare. 5 rett med 180. Ja, da kan jeg kjøpe meg... 6.422.710 kroner. Anders? Ja? Hva skal det gjøre, Petter? Ingenting.